DSU News møder nu den norske statsminister, Jens Stoltenberg, som er kommet til Socialdemokratisk Kongres i Aalborg. Velkommen til, Jens. Tak skal du have. Nu har I jo fået en ny regering i Norge. Hvilken rolle har jeres ungdomsforbund spillet i det? AUF, det som er Norges DSU, det spilte en veldig viktig rolle. For de mobiliserte på skolene, på gymnasene, på yrkesskolene. Og fikk veldig mange unge til å stemme på oss. Og Arbeiderpartiet ble det største ungdomspartiet i valget i 2005, da vi fikk ny regjering. Så AUF har spilt en veldig viktig rolle, både når det mobiliserer ungdom, men også til å fornye partiet, og til å være et korrektiv til partiet, for de mener at det er viktig at vi har i partiet. Men AUF fungerer jo også som en kritisk røst i forhold til Arbeiderpartiet. Hvordan takler I det, når I en gang imellem kan blive lidt irriteret på dem? Det tror jeg vi takler ganske godt, fordi at jeg tror vi alle forstår at et parti blir rikere og bedre dersom det er meningsbrytninger, dersom det er debatt. Spesielt når vi har en kultur for at vi foran valg samler oss, mobiliserer sammen, og da har vi tid og råd til diskusjon og også noe uenighet mellom valgene. Noget af det, som har været op i dansk politik at diskutere, det er jo, om vi skal lave en centrum-venstre-alliance, som blev lavet i Norge. Hvad har været fordelen og ulempen ved den løsning, I har valgt op hos jer? Fordelen ved en flertalsregering for os er, at vi har flertal. At når regeringen har afklart sin politik, så er det landets politik. Og det var også virket veldig mobiliserende i valget 2005, at vi havde en alliance af partier. Arbeiderpartiet er jo det klart, altså er det største partiet, og vi er veldig fornøyde med samarbejdet, både med SV, som tilsvarer det norske, altså tilsvarer det danske SF, og Senterpartiet, som er et sentrumsparti i Norge, og vi har samarbejdet godt med dem. Men hvordan er I blevet enige? Der må have været nogle uenigheder mellem de partier, der I skulle sætte jer ned og blive enige. Det er den proces, man sidder i Danmark. Skal der bare rigtig lange møder til og rigtig meget kaffe? Det blir en del forhandlinger. Det er jo da forhandlinger som før skjedde i Stortinget, når man hadde mindretallsregjeringer. Nå har vi en flertallsregjering, og da skjer forhandlingene i noe større grad i regjeringen. Tusen takk. Takk.